Dette er en av kildene til pris på spotmarkedet. Enzo er nede i Europa, logger de samme dataene som Nordpol har, bare at her er det gratis, Nordpol tar jo betalt. Men man ser bare én dag av gangen. Man må flytte seg opp her, og så må man bla til neste dag, når de dataene har blitt tilgjengelige. Og jeg ønsker å få disse sammenstilt der det er mulig. Hvis jeg, ups, der, ikke sant, sånn, her kan jeg se strømprisen relativt sett nå. Rød er dyrere, grønn er billigere. Her er overgang mellom døgnene. Dagen i dag, neste dag. Og så har jeg strømforbruket i øyeblikket her borte. Litt dårlig farge, ser jeg, men det får være teknologien sin feil. For å få til dette, så har jeg en Python-kode som skraper prisene fra denne nettsiden nede i Europa og legger det på en fil. Denne filen blir sammen med andre greier prosessert av en program skrevet i processing.org, heter det. Med en overbygging over Java for å lage grafikk, litt sånn underholdnings-edutainment-aktig kanskje. Da får jeg til det her. Men jeg må jo ha dataene fra sikringsskapet. Og hvis vi da titter ned her, her er min Raspberry Pi, og den hvite kabelen, det er tilkoblingen til sikringsskapet. Nå er det en skjerm der også, som jeg ikke bruker nå, men jeg kan få den grafikken her, den kan jeg få til å kjøre på den lille skjermen i stedet, og da blir det liksom dette wattmeteret fra gamle dager. Så hvis vi følger den der hvite kabelen, der er den, kommer tilbake, ned der. Den går rundt hjørnet her, og der er kattedoen. Der ja, der har jeg en sånn OSS-brikke. Og det er et sånt prosjekt som spionerer på strømforbruket mitt for å lære et eller annet. Da. Og den er koblet inn i sikringsskapet med den kabelen her. Og så er en port der, og så driver den og sender trådløst og sånt. Og dette er den nye måleren, så dette er på en måte å bruke den teknologien som finnes der. Det var den korte versjonen.